Hallo og velkommen tilbake til Hildur-tester. I dag tester vi ut The Lion's Song. Og som dere ser, så har jeg mulighet til å restarte episode 1. Det var veldig mye snakking, og av en eller annen grunn så ville jeg ikke tunga mi samarbeid med meg i hele tatt. Så jeg bare stoppet det opptaket og begynte på nytt, for herregud. Jeg vet ikke om det blir noe likere denne gangen, men det var så galt at det var flaut. Melk Train Station. Jeg liker at det heter Melk Nam Nam, liksom. Do you have enough socks? You need plenty of socks. It's very cold there. Mama, you packed the suitcase yourself. It's stuffed with socks. All aboard for Vienna. Jeg ser for meg at kofferten hans er... Det er bare sokka inni der. Det er alt hun har pakket. Så nå har han åpnet opp kofferten og ser bare sokka. Bare, det her kommer til å bli en utfordring. Hvordan skal jeg ordne buksa til sokka, liksom? You will write your mother, won't you? Every day, papa, I promise. You're such a liar, but I love you anyways. All aboard, last call for Vienna. Mama, let the boy go. Go. Jeg vet ikke hvorfor, men go. Vanskelig å si. Goy. He will get in trouble if he's late. My dear boy, take care. Take care. Ha det bra. Yes, mamma og pappa. You take care too. Take care. Vilma first left them on this very train. Naomi. Det søstre hans, kanskje? Hvem vet? Jeg vil tro det. En eldre søster, sikkert. Hæ? Vienna Musikkakademiet? Jeg sier det på norsk, for jeg føler det blir feil å si det på engelsk. Myself? Arthur, where are you? You asked me to come to your office. Here I am. Waiting. Maybe at last you want to talk. Ooh, er det romantikk i lufta? About us? Masse romantikk. Selv om han ikke er her da. But you're so shy, Arthur. Kanskje han gjemmer seg. Jeg handler noe plass. You don't know how to begin. Kanskje du, frøken, skal begynne i stedet da. Oh, don't be silly, Vilma. You keep hoping it will happen, but it never will. Aw. Wow. Stakkars Vilma. Der er han. I'm glad you're here. I just had to see you. Sorry I'm late. Vel, han er professoren hennes. Skal jeg gå rett på sak? Hvorfor har du lyst til å se meg? Hvor har du vært? Altså, når du spør noen om å komme til kontoret ditt, og så er du ikke der. Det er litt frekt, er det ikke? Hvor har du vært? Please, call me Arthur. Where were you, Arthur? Well, to be quite honest. Ja. Vilma. Your performance at the salon. It was quite incredible. The guests could not believe their ears. Prøver han å snakke seg bort. Det høres litt sånn ut. Virker som at de likte musikken. They want to hear more from you, Vilma. We need to keep up the momentum. How is the new composition coming along? Det er vanskeligere enn det andre. Det går fremover. Jeg vet ikke. Det er mer vanskelig enn det andre.
Your music is so new. It's enticing. It's challenging, I think. No, I know that we are going... We are about to achieve something great here. The future of music. Arthur M., we must build on the success of your performances. If we stop now, we'll squander this opportunity. You have to keep moving. Keep working. We have to establish your name. Well, that is... What is it? I've started composing it, but... Okay, Arthur, I'm stuck. I'm horribly, horribly stuck. I don't know how to complete it. Vilma, don't say that. We've come so far. Everything we worked for! Oh gud, hvorfor reste dem? Det her en... Et skummelt spill, tenkte jeg å si. I can't bear to let you down. I know that's wrong. Okay. It's the pressure from the institute. Everyone clamoring for your attention. Recognize you on the streets. And even more pressure from me. It's momentum. Vienna er en by. Det er ikke du, Arthur. Det kommer jeg ikke til å si, for han virker som en dust. You need a change, that's clear. Listen, I have a cabin in the mountains. We'll be able to work there. Would you come with me? Nei. Jeg vil ikke akseptere det. Nonsense! Your teaching guided me. You help with the scholarship. You need time alone. The quiet. Yes, quiet. I'll take care of things here. Arthur, I can't. I'm not asking. It's settled. Det var veldig mye lesing. A carriage will pick you up tomorrow. There are plenty of supplies in the cabin. Det var masse øksemordere. Pack lightly. You're not bringing your old violin, are you? Of course I am. Playing that old violin relaxes me. You'll have to walk the last part of the way. It's quite a hike. I'll manage. Very well, I do think this is for the best. We'll be completely alone. No distractions. Bare masse øksemordere. Somewhere in the Alps. Almost there. Just a bit further. Just... Oh, okay. I have finally arrived. Well, hutta er der oppe. There it is, Arthur's cabin. I hope so much that you're right. And inspiration is waiting for me down there. Vi får se. Det ser mer ut som at den er opp der. No? That must be the cabin at last. Okay. Ok, så det eneste... Hvordan... Du må vel ikke styre henne på noe vis? The forest up here is so dense. The trees are thick like needles you almost can't see through. Ok, telefonlinja er det eneste som connecter oss med verden. Dark clouds. De venter. De venter på noe. Det kommer til å bli storm. Kanskje...
må jeg liksom trykke på alt jeg kan trykke på for at hun skal gå videre. Jeg vet ærlig talt ikke. I better hurry. Ja. Fikk jeg. There's so much. Vienna must be somewhere beyond those mountains. Ja, prøv å se, er det noe vi ikke har trykt på? Ok, nå, når jeg trykt på hytta, så sa hun noe annet. I might just make it before the rain. Var det ok, takk. Jeg kom bort til kaffen min. Og det er episode 1. I made it just before the rain. Okay. Hopefully it will stop soon. The walk up here was exhausting. Okay, jeg liker ikke at når han sa visse ord som liksom resta, så følte jeg liksom at det var noe skummelt på gang. Men når hun også gjør det, kanskje er det bare tull. Phew. It's time to unpack your bags. Sikkert bare sokker. Og jeg fyller inn. Vel, jeg hørte et dunk. Dusty. Great, but empty. Okay. I'm starving. There should be a sandwich in here somewhere. Music paper. Ah, there it is. A letter. Det dunket, sant? Når vi snakket om den. A letter. Who is it from? Open upon arrival. My dear Vilma. I hope you had a trouble-free journey. I'm sure you have started writing already, inspired by the beautiful surroundings. Read on. However, I have a confession to make. Perhaps he has written something about us? Nei. Before your departure, I started to organize a concert at the Musik Verein. Verein. In Vienna, I was able to convince a few illustrious colleagues to offer their works. I had to call in many favors, but Mr. Schönberg, Mr. Berg, and Mr. Mahler have all agreed to participate. It will be a glorious event. A evening, ikke event. And your composition will be the centerpiece. The grand finale. Oh, ok, hun ser ikke så veldig fornøyd ut. For en dust, for å se det på en snill måte. Vilma, imagine it. I understand that this is all very abruptly. Abrupt. And for that I apologize. Altså, han snakket om at hun ikke trengte noe mer stress, fordi at hun fikk stress fra alle mulige kanter. Og ifra han. Og så legger han ved et brev som bare, ja, forresten, vi skal ha en gigantisk konsert når du kommer tilbake, og det du sliter med å skrive, det er liksom det viktigste greia til hele konserten, bare så du vet. For en dust. Herregud. But now it's your time. The musicians start rehearsal next week. The piece must be ready by then. In anticipation of your return, Arthur.
A concert? One week? How is this less pressure? Det er akkurat det jeg sa! For en dust! Arthur, how could you? The storm is almost here. How am I supposed to write something if I can't go outside? I am trapped here. With a storm outside. Within me, silence. Camping door? Then locked. Oh! Oi! Telefonen! Hallo? Gjett ham nekto? What? Excuse me? Oh, German! Yes! Men vi snakker selvfølgelig engelsk likevel. Hvem det her? Well, my name is Leons. Are you still there? Yeah. Amazing. I wonder if... Are you close by? Where are you? Jeg i Alpen. I'm in Austria. Skal jeg si det? Minst mulig spesifikt, men samtidig så svarer jeg. I'm in southern Bohemia. That's a long way away. Hahaha. I never would dream of this. Okay. I was told you can speak over long distances. But to actually hear a voice, it's amazing. Kanskje han ikke har prøvd telefonen før? Kanskje det er sånne kjærlighetsting på gang, og så blir det liksom interessant for henne, og så skriver hun ferdig musikken sin. Han blir hennes muse. I can now finally talk to my niece, Nicole. Ja, hun er sulten. What was that? Thunder, there's a storm here. That sounded a bit closer. How embarrassing. Åh, gud, magen min rumler for at jeg er sulten. Åh, hvor flaut. Var ikke det du? I hear this noise every day when my guests come to me with empty bellies. Are you an innkeeper, Leons? I am. Best dumplings in all of Bohemia. Wonderful when they're fresh out of the pot. With a rich heavy sauce. Magen hennes. Rumler igjen. When you cut into one and the steam comes out. Please stop your torturing me. And in reality they taste even better than they sound. I wish I had some right now. Of course you wish that. Oh ho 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 ho. I apologize. It sounds like you are very hungry. It was a pleasure talking to you, madam. I am very sorry. Where are my manners? I didn't even ask your name. It's Vilma. Vilma? Vilma. Oh! Se den der lille happy dansen navnet hennes gjør. It was a pleasure to speak with you. Say, do you think we could talk again sometime soon? Oh, they gave me a number. 12:55. Maybe? I hope so. Thank you for your call. Goodbye, Vilma. Ok. Jeg tror vi avslutter der. Jeg har alltid litt problem med sånne spill hvor man må voice act selv, for jeg er ikke noe flink til å ordne ulike stemmer og sånn der. Kanskje det er noe jeg skulle ha øvd meg på. Men det er jo likevel interessant da. Selv om det er et spill jeg føler er litt vanskelig
å ordne videoer ifra. Så er det liksom et sånn type spill jeg kunne ha støttet og spilt for meg selv. Og jeg er jo veldig nysgjerrig på hva som kommer til å skje. Jeg håper at hun Vilma og en Leons blir liksom telefonkjæreste. Det blir noe action. Eller eventuelt, fordi at han Arthur er en dust, og det er Arthurs hytte. Og det er vel også han som betaler telefonregningen. Så jeg håper at hun får en liten bit av inspirasjon etter å ha snakket med han Leons. Og så finner hun ut at, kanskje jeg bare skal begynne å ringe rundt omkring i verden og snakke med ulike folk for å få enda mer inspirasjon. Så han får en helsikkes til telefonregning. Som liksom takk for at han er en dust og legger bare enda mer press på henne. Og når han sier at jeg skal ikke legge noe mer press på deg her, er du ferd bort. Og så legger han enda mer press på henne. Åh, Gud. Jeg vet, jeg har sagt det før, men han er en dust. Han fortjener en gigantisk telefonregning. Og på den tida så var det veldig dyrt å ringe. Så ja, det er det jeg håper på. Men vi får se når jeg en gang i tida spiller det videre. Sikkert ikke på video, bare så det er sagt. Men da vil jeg si takk for at du så på, og takk til Militanten og Ben Tarako, som er mine støttere, tenkte jeg å si, på Patreon og Twitch. Støttespillere, det føles jo litt feil. Men ja, takk til Militanten og Ben Tarako, og takk til Jota, som redigerer videoer for meg. Og så ses vi i neste video, når den kommer ut. Ha det bra!